Endelig. Endelig, ja. Den synes jeg, vi filmet en Road to Glory-video, og siden det så har det skjedd en hel ting. Vi la Transformation, den store videoen som alle har ventet på i 10 måneder. Vi kommer til å lage en Q&A, så hvis dere har spørsmål til den videoen, så er det bare å stille det i kommentarfeltet. Eller sette stor pris på alle støtte og ja, alle meldinger. Det er ekstremt mange som har sendt meldinger angående den videoen, så jeg har liksom ikke tid til å svare på alle. Så derfor så kommer jeg til å ta det med i en Q&A da. Veldig mange spør etter treningsplan nå, det er en giveaway på det. Akkurat nå så gir jeg liksom ikke den bort, bare for å gi den bort. Så får vi finne ut om vi lager en sånn ganske billig og rimelig pris på det. Men akkurat nå så er jo treningsplanen egentlig ment som en giveaway. Det skjedde andre ting. Jeg jobbet en del. Vært på Aker Stadion og Fanzone. Lagde video med Solum. Det var drittvær da. Uansett, sjekk ut den. Men! I dag skal vi spille. Det er en liten forskjell her også. Jeg vil jo ikke se på dette her. Går den å skippe? Hold inne på for hoppover. Uansett, PS5. Det er stort det. Der har vi den. Menyen er så mye bedre. Så forrige gang jeg har gjort noe, men ikke så veldig mye. Har vært ganske knapp med tid, så derfor så har jeg ikke gjort noe med laget egentlig. Men ja, her er vi. Nå tenker vi egentlig bare skal kjøre på. Dette her blir en ren pakkeepisode. 17 pakker og player picks. Oi, det er ganske stort det. Så vi ser PS5 packlocken. Kjører først en forhåndsvisning. Kan vi få noe bra her da? Vi må sette seg planen å lage flere FIFA-videoer snart, men vi må få spilt kamper sånn at vi kan ha noe å legge ut. For akkurat nå, jeg har bare spilt 3 Rivals-kamper, så jeg har en del å komme igjennom. Uansett, jeg gjorde disse her ganske kjapt. Jeg kunne ha gjort flere, men så startet jeg å bygge disse her sånn et par minutter før SPC-en gikk ut. Uansett, ut av 10, så kan det faktisk være en god spiller. Ellers har vi flere pakker også. Jeg er veldig spent. Neste episode, da skal vi grinde oss videre. Da skal vi faktisk spille kamper, for jeg må få til en helg med for Champions fremover også. Men akkurat nå, så føler jeg henger litt etter, fordi jeg ikke har spilt. Det skal vi gjøre noe med. Hvem er det vi starter med her da? Vi starter med nummer 2. Den er bra, vet du. Ja, Patricio. Oi, oi, oi. Roma, ja. Ja, det var en grei seier til Glimt, det, ja. Oi, hva er det der? Nei, men Roma spilte jo med toppalag fra start da. Men etter hvert så ble det jo litt stygt da. Det kan man understreke. Så 3 første playerpicks da. Ikke det beste. Andre. Ja. Gosens har en shadeboard, kanskje? Nei, vi bare ser. Ja. Yes! Ok, kom an. En god spiller, da. Fortsatt 3. Så det er helt greit rate, da, men vi må ha noe mer. En walkout, da. Pereira, 84. Nå går vi oppover her. Kan vi få 85 nå? Please, yay! Ut av 10. Altså, jeg skulle ha lagd flere, da. To til. Kom an. Rashford! Oi! Ej, det der! Ok, nå! Ja, det er strålende. 70 går, tror jeg. Den er ikke ille, ass. Jeg hadde egentlig tenkt å putte den inn i det nye laget jeg skulle bygge. Han og Pogba er planen å kjøpe. Så er det Rashford og Ousmane Dembélé som topp i det nye laget mitt. Det er ganske solide. Det er det. Så da med en gang så var disse her verdt det. Vi har en siste til å avslutte hele med. Hamskikk. Uansett, jeg er fornøyd med disse her. Vi har mange pakker. Please, jeg. Nå skal vi ha noe bra her. Tenk å få den Pogba, sånn at jeg slipper å kjøpe den. Jeg har nesten 200k nå. Pluss noe i klubben som er høyt rate. Se hvor mye det koster etter hvert, da. Men uansett, første inntrykk av PS5. Menyen er så mye raskere. Jeg vet ikke om det bare var fordi at den PS4-en jeg har er ekstremt treig. Eller om det er nett eller noe. Vi får se hvordan gameplayet blir, da. For det er veldig mange som har kjøpt PS5, så går den tilbake til PS4. Så vi får se, uansett. Prima gudspillpakke liten. Vi burde ha litt packløk i løpet av disse her, da. For i Champions League toppscorer, er det ikke det? Ok, prøve med gullspillpakke. Oi, jeg har litt forskjellig her, ja. Går i enden vi. Her er disse her. Prøve med jumbo. Kjør da. Yes! Walkout! Come on! Belgisk. Keeper. Courtois. Ej, det er ikke ille, ass. 89 rate, da. Er det tradeball, da? Uansett, så er det nydelig. Jeg tror det er tradeball for at alle er fra SPC, da. Yes! Oi, steik den. I en walkout så langt kan vi få back-to-back fra samme type pakke. Tror det 15 går. Oi! Nei, det er bare board. Belgisk igjen. VM. Carrasco X-Ville, 84. En fin pakkeåpning. Verdien da, sikkert ingenting. Oi. Oi, her så er det masse marked matchups, og
Der er jo ingenting da. Nei, men det er masse spesielt som har kommet ut. Vi får Silas, har han oppdatert navnet? Han har faktisk det. En walkout til, og det kan vi sikkert få. Åh, hva er det her? Ikke en board engang. Fransk igjen. Ducoré. Nei, kanskje vi skulle ha fått en annen franskmann da? En spiss, en Mbappe kanskje? Madison. Nei, nå må vi snart ha en board der. Jeg har ikke fått board på tre pakker. Ok, sjeldne Electrum. Come on. Det er 12 sjeldne. Jeg vet ikke hva. Men, det er board i hvert fall. Please. Midtstopper. Ok, 85. Altså, det er ikke så ille. Det er vrei. Det kommer sikkert med til en SPC, men ikke noe mer enn det. Nei, nå må vi snart få noe bedre, ass. Kjør på en walkout. Vi får walkout. Se nå. Ha board. Kolumbiansk. Spiss. Zapata. Men vi har en 55k, vi har 225k, jeg tenker vi starter med Elektrum. Come on. Nei, hva er døde greiene der? Vi skal ha noe bra her. Vi skal ha en walkout ut av disse. Få den i første nå. Come on. Yes. Nei. Det er board. Det er fransk. Det er venstre break. Nei. Nei. Det måtte være digne. Det kunne vært to andre spillere, som hadde kostet litt. Ok, kjellende gullpakke. Hei. Nå da. Det er så dårlig. Nå, folkens, vi har en 55k til. Og der. Der, der. Skal vi gå inn på FIFA points da? La... Vurdere... 970? Ja, skal vi... Nei, vi tar den her. Kanskje vi får noe. Og så blir det FIFA points. Ja, det funket. Ikke. Nei! 83? Jeg er bak her da. Kalver. Vi må se på laget nå. Jeg har 200k. Jeg vurderer å bruke den nå. Men samtidig så crasher markedet for hver uke, så jeg vet ikke om det egentlig er vits. Så Rashford så tror jeg skal gjøre noe annerledes, ass. Haaland kommer rundt nok til å selge, men tenker jeg at jeg skal spille neste episode med han, og så får jeg kjøpe et nytt lag etter det. Jeg tenker det kommer til å være sånn ca. 400k på det laget. 4-1-2-1-2-2-versjonen. Tenker å teste. Akkurat nå så har jeg spilt 4-2-3-1, sånn her. Men jeg er faktisk fristet til å gå for en 4-1-2-1-2. Med Rashford og Osman Dembélé på topp. Da må jeg gjøre litt omrokering her. Jeg kan vise dere kamerainnstillingen også. Den ene er samarbeidsspill. Så kjører jeg på 18. Og zoom så har jeg 3. Og så har jeg en annen. Det er TV-sending. Der høyde 20. Og zoom 0. Så gjerne prøve begge. Ellers så sto faktisk time finishing av. Jeg vet ikke om du fortsatt gjør det. Det gjorde i hvert fall det når jeg lastet ned på PS4. Den må du ikke skru på, for da den er nyttig år. Det var videoen, jeg håper dere likte den. 300 likes, så kommer det en video så fort som mulig. De som har sett meg før, kan gjerne oppdatere laget. Fordi så langt har jeg ikke tid til å lage video på dem. Men det kommer snart. Det gjør også Q&A'en for Transformation-videoen. Ellers så håper dere får en strålende dag videre. Vi snakkes. Made a lot of noise being silent. They labeled me remote, now I'm being scouted by Island. Beg you on a brother, I'm universal. It's timing, I've got way too much to decipher for any cipher. I'm trying to be so much greater than good.